Den store nordiske krig var krigen som ble ført i Nord- og Østeuropa fra 1700 til 1721, mellom på den ene siden Sverige, og på den andre en stor koalisjon bestående av Sachsen, Polen, Danmark, Norge og Russland, samt fra 1715 også Preussen og Hannover. Selv om Karl den 12. Etter hjemkomsten i 1715 tok personlig kontroll over krigføringen, oppnådde han lite. Året etter angrep han Norge og marsjerte gjennom store deler av Østlandet før han besatte Kristiania og beleiret Akershus festning. Men den svenske hær måtte hele beleiringen trekke seg tilbake etter at den norske sjøhelten Peter Wessel Tordenskjold ødela den svenske forsyningsflåten i Dynekilen. En ny svensk invasjon av Norge i 1718 kom ikke lenger enn til Halden, hvor Fredriksten festning ble beleiret. Her ble Karl den 12. drept om kvelden 11. desember 1718, mens han var i løpegraven foran festningen. Ved fredsslutningen med Danmark på Fredriksborg slott i 1720, fikk Danmark beholde de gottorpske delene av Slesvig, som formelt ble annektert i 1721. Men ellers ble alt som det hadde vært før krigen. For Peter Wessel Tordenskjold er sjøslagene over, han trekker seg tilbake til sin leilighet i København og får oppgaver ved admiralitetet. Sommeren 1720 planlegger Tordenskjold det som skulle vise seg å bli hans siste reise. Med seg på reisen har han kapteinløytnant Ployart, kammertjener Koll, en løpegutt med sølvbeslått stokk og lue med Tordenskjolds adelsvåpen som skilt. Til Hamburg kommer han i midten av oktober, og den 22. sender han kusk, løpegutt og hester hjem til København. I Hamburg blir han til stadighet gjenstand for offentlig hyllest. Hvor han enn kommer, samler det seg en stor folkemasse utenfor. Under et besøk hos den danske resident og konferanseråd i Hamburg, Hans Stads von Hagedorn, kommer den 12-årige sønnen bort til Tordenskjold med et hyllningsdikt. Du kan faktisk ikke leve evig. Ja, forlater du denne jord og går i døden, vil man i lang tid skrive om dine bedrifter. Hans navn var Friedrich von Hagedorn, senere en kjent tysk dikter. I denne sårbare fredstid var Tordenskjold på reise i Tyskland, hvor Sverige hadde mistet alle sine besittelser. Sverige var ikke lenger en europeisk stormakt. Tiden etter en krig er vanligvis urolig og nervøs. Således var det også Europa i tiden etter den store nordiske krig. Tidsånden var preget av febrilsk spekulasjon og streben etter å vinne rikdom hurtig og lettvint. Dette ga seg utslag i hasardspill. I Hamburg ble han kjent med at Abraham Lehn, Tordenskjolds 19 år gamle husvert i Lehn-gården i Kristianshavn. På sin dannelsesreise i Hamburg hadde vært utsatt for bondefangeri. Under et besøk i operaen ble han kjent med en viss herr Langenbeck. Etter å ha blitt lokket til en ukjent adresse for å bese en kuriositet av en syvhodet slange, ble han utsatt for beskyldninger om at han skyldte Langenbeck penger for utlegg i operaen. Han ble derpå tvunget til kortspill. Etter kort tid hadde Lehn tapt 624 dukater, en betydelig sum den gang. Kortspilleren var en svensk livlandsk oberst og adelsmann med navn Jakob Axel Steel von Holstein. Tordenskjold blir opprørt over denne historien og tar Lehns parti. Tordenskjold reiser så fra Hamburg til Hannover for å gjøre den engelske kong Georg den første, kurfyrste av Hannover, sin oppvartning. På den tiden lå England altså under et tysk fyrstedømme. Meningen er sannsynligvis at han skal reise i kongens følge til England og treffe sin tilkommende. I hvert fall hadde han ved sin død i sin notisbok et bilde av en viss frøken Norris, bosatt i England og av god familie. Tordenskjold skrev selv i sin notisbok: «Frøken Norris, et søskenbarn av Lord Nottingham, en frøken av 80 000 pund sterling.»
I denne for Sverige utilfredse stilling dukker denne forhatte norske sjøhelten Tordenskjold opp, med kontakter inn mot den britiske adel. De svenske spekulasjonene gikk kanskje i retning av at Tordenskjold nå hadde en forventning om tjeneste i den britiske marinen. Den 9. november er Tordenskjold i selskap hos kammerpresidenten, det vil si sjefen for domstolene, baron von Götz. I samtalens løp uttaler Tordenskjold sin indignasjon over at et ungt menneske i hans bekjentskapskrets er blitt lokket til spill i et hus der man ville vise ham en slange med 7 hoder. En viss oberst, Jakob Axel Steel von Holstein, er til stede og reagerer kraftig. Han krever en eksplikasjon eller en forklaring, og det omgående. Tordenskjold fremholder at det ikke endrer hans syn at Holstein er eier av slangen. Tordenskjold kalles skurk, og samtalen flyttes ut av matsalen til antichambreen, eller forværelse, hvor Holstein kaller Tordenskjold en matros. Tordenskjold er mer behersket og ber Holstein roe seg ned for å snakke om saken neste dag. Da Tordenskjold senere skal begi seg hjem og er i ferd med å sette seg inn i sin bærestol, vil Steel angripe ham bakfra med en korde. Han er imidlertid så opphisset at han ikke klarer å få den ut av balgen, og Tordenskjold tar fra ham både korde og balg. Deretter tar Tordenskjold sin stokk og pryler Holstein, så han er sår både her og der, og sier til Holstein at nå vil han kanskje huske matrosen. Holstein avslutter det hele med å utfordre Tordenskjold til duell. Men på staten Hannovers grunn er duellering forbudt. På den tiden var duell et svært negativt og belastet begrep. I Frankrike under kong Ludvig den 13. på 1600-tallet døde tusenvis hvert år i landeplagen duellering. I England, det vil si Hannover, ble derfor duell forbudt med lov. Valget faller på bispedømmet Hildesheim og sletten Selvise i bydelen Gleidingen i byen Latzen, der duell var tillatt. Dette er i dag ikke langt fra Hannover. 12. november 1720 klokka 5 om morgenen kommer hans sekundant Münchhausen for å hente ham. Det er bestemt at duellen skal foregå med pistoler. Da kammertjener Koll vil levere sin herre pistolene, sier sekundanten at det ikke blir nødvendig, for noen virkelig duell vil ikke bli. Dette var vanlig på denne tiden. Dessuten hevder Münchhausen at Steel er kjørt videre til Hamburg. Det er helt usannsynlig at en reell duell ville blitt utkjempet med noe annet enn pistoler. Det var opp til den utfordrede, altså Tordenskjold, å velge våpen, og Tordenskjold var en svært dyktig pistolskytter og svak med korde. Dette er komplottets del 1. Generaladjutant André Sikré var Holsteins sekundant. Sikré var til stede på Fredriksten festning under kong Karl den 12.s død. Han har selv uttalt å være Karl den 12.s morder. Før ankomst på duellstedet på sletten Selvise, utenfor byen Latzen, galopperer Münchhausen bort, returnerer og forteller Tordenskjold at Holstein likevel er på plass. I den svenske beretningen som havnet hos grev Tessin, hevdes det at Steel og hans sekundant André Sikré, på vei til duellplassen, stanset til landsbyen Reten, hvor de usett lot Tordenskjold passere, for så å følge etter. Av Münchhausen, som springer foran til hest, kan Sikré ha fått beskjed om at Tordenskjold kommer uten pistoler. Dette er komplottets del 2. Kommandør og forfatter Ola Bergersen hevder i sin avhandling at Holstein og Sikré i motsatt fall ville ha vært på vei til Hamburg. Ved duellstedet er det samlet rundt 20 personer. Tordenskjold forsøkte først å avverge duellen ved å gi sin pardon, sin unnskyldning, til Holstein, men denne ble avvist. Deretter blir han som følge av savnet av pistolene tvunget til å fekte med kordet, noe som absolutt ikke var Tordenskjolds sterkere side. I det første utfallet anla Steel sin korde i en ters og angrep et utfall Tordenskjold parerte. Men da han selv ville gi Steel et motstøt, var han for voldsom. Steel parerte. Nå var Tordenskjold kommet svært nær innpå Holstein. Steel fikk så inn et støt på Tordenskjold under hans høyre arm i en kvart, slik at klingen gikk ut av skulderen. Steel trakk så korden tilbake i en ters. Sannsynligvis vred han korden på vei ut og tilbake i utgangsposisjon.
Dette er dokumentert i den anonyme svenske beretningen som havnet hos grev Carl Gustav Tessin. På den tiden var dueller avgjort ved første risp og blodstråpe. Det var ikke meningen å drepe folk. Dette er komplottets del 3 og avslutning. Etter at Tordenskjold ble påført dette stikk, ble han stående og rope på kammertjener Kold. «Ich habe genug, mein arm ist ab!» En kirurg blir tilkalt, men det hjelper lite. Klingen har trengt gjennom lungen og skåret over den store pulsåren. Kammertjener Kold beretter selv. Etter at dette stød var blevet Tordenskjold innbrakt, ble han enda stående på føtterne og råpte på meg, men jeg måtte ikke slippe løs før Stahl kom på sin hest, da jeg sprang til Tordenskjold. I midlertid falt han tilbake, og måtte jeg lade ham ligge tvers over meg. Jeg fikk da og et tørklede opp og holdt det for hullet under armen, men blodet og ånden gikk nesten like fast nu, så det etter 3-4 minutter var gjort med ham. Han talte vel herpå noen ord som jeg dog ei kunne merke hva det var, uten alene dette, at han, hva Gud ville, for Jesu blodige vunders skyld, være hans arme sjel nådig. Dødsfallet var en stor begivenhet og ble omtalt i aviser i datidens Tyskland og i Skandinavia. Her fra Københavns postrytter, omtrent som VG i dag. I postrytteren fra november 1720 antydes det allerede at ikke alt hadde gått riktig for seg under duellen i Tyskland 12. november. Tordenskjolds lik oppbevares i dag i en sarkofag i Holmens kirke i København. På sletten Selvise i Latsen er det satt opp en minnesten for Tordenskjolds død i Tyskland. Stenen er en 3 meter høy morenesten fra Hankø. Stenen ble gitt i gave av skipsreder Ragnar Halle og ble avduket 12. november 1958. Veien frem til minnestenen fikk navnet Tordenskjoldstrasse. Selv om Tordenskjold har vært død i snart 300 år, lever minnene av hans bedrifter evig, slik den 12-årige dikterspire Friedrich von Hagedorn uttrykte det. Du kan faktisk ikke leve evig. Ja, forlater du denne jord og går i døden, vil man i lang tid skrive om dine bedrifter.